Jeg er kjempefan av Bård og Lars på fisketur. Siden Bård hadde gjort så bra med Lille Lørdag, så var det bare å gå opp til Tordis Abadsmark, som var underholdningssjef. Rett inn, hei, Bård, jeg er kjempegod. Lag frem ideen da, hvis du kunne tenke deg å fiske. Det gjør det kjempegøyt. Vær så god, kjør på. Mens i dag så er det som du sikkert vet da. Ja. Så er det pitching og kringkast, de skal godkjenne. Nåle, jeg har blitt veldig mye trangere da.